Blete til jævlekalenderen og sånne. 24 løker. 24 ymske vinninger. Vi jo i alt i 30.000 kroner. Og jeg snur alt som skal være en vilotakast nå om en iPhone SE blir 4.495 kroner. Jo oftere du skal være, jo større mulighet har du å vinne telefonene. Suggest av sånne appene.